Jeg ønsker å gjøre noe. Jeg har en veldig politisk motivasjon, ikke sant? Jeg tror jeg kan bidra med noe. At jeg kan ha litt innflytelse på hvordan ting utvikler seg. Og det er rette øyeblikk. Og det er ikke noe rart å selvfølgelig bli politiker. Altså i Norge er det kanskje det, men det er jo ikke det. Det er en nobel aktivitet å være politiker. I Norge er nok fransk-norske Eva Jolie best kjent som korrupsjonsjeger. I Frankrike er hun nå også blitt kjent i en ny rolle som EU-politiker for partiet De Grønne. Her står hun som nummer to på partiets valgliste til EU-parlamentsvalget. EU-parlamentet er det eneste folkevalgte organet innen EU. Onsdag avsluttet Jolie og partifellene valgkampen med et storstilt show i Paris. Nå står vi i en fullstappet arena i Frankrike, i Paris, der samlingslista Europa-ekologi er ferdig med å avslutte av valgkampen før EU-valget, som begynner i morgen. Her er det store trekkplaster, den kjente korrupsjonsjegeren Eva Jolie. Vi har som parlament myndighet til å innsette kommisjonen, for eksempel. Og jeg ønsker jo at Barroso ikke skal bli gjenvalgt, og heller ikke Macron, og heller ikke et antall andre. Så dette betyr jo at vi vil ha innflytelse på hvordan EU-regelverket utvikler seg, og EU-regelverket er 80% av norsk regelverk, for eksempel. Slik at det å være blant dem som påvirker EU-reglementene, det er en ganske viktig posisjon å innta. Det var et massivt presseoppbud sett med norske øyne som møtte Jolie og De Grønne ved valgkampavslutningen. Jolies partifelle José Bové fikk mye av oppmerksomheten. Han er en verdenskjent landbruksaktivist og en frontfigur i kampen mot Verdens handelsorganisasjon. Nå håper han at Jolie kan hjelpe De Grønne, blant annet med erfaringene hun gjorde i Norad og Justisdepartementet i Norge. Jeg tror ikke... Au niveau d'Europe Écologie, on est arrivé à réunir ensemble des gens qui avaient des compétences différentes et qui permettent de construire un projet pour répondre aux crises. Sur la question, par exemple, financière et économique, la compétence et le travail qu'a fait Eva Jolie, notamment avec le gouvernement norvégien, maintenant les conseils qu'elle donne à l'Islande, lui ont amené à une analyse très concrète pour faire des propositions de directives européennes pour lutter concrètement contre les paradis fiscaux. Vi skal få mer rettferdighet mellom nord og syd, og mer rettferdighet også i de enkelte landene som er en del av Europa. Vil Norge få flere ører inn i EU når du kommer inn i parlamentet? Det er klart at jeg er fransk. Og jeg er fransk i EU-parlamentet, og jeg er ingen dobbeltagent, ikke sant? Men det er klart at jeg kan komme og holde foredrag i Norge, jeg kan komme og fortelle om hva som skjer, men uten at jeg røper noe hemmelig. Så, og det er jo, vi er ganske få som har dobbelt nasjonalitet. Så vi er få nordmenn som kunne bli medlem av EU, det er sikkert. Søndag avsluttes EU-parlamentvalget.